Hallo, og velkommen. Som dere husker i forrige episode, så møtte jeg ikke. Og jeg må få tilbake byen. For ikke. Nei. Nei, jeg må tenke, ass. Hva skal jeg finne på for å klare å stoppe ikke? Jeg lurer på. Jeg har lyst til å sove, men det kan jeg ikke. Jeg lurer på hva jeg skal gjøre. Jeg skal si en ting. En veldig morsom ting. En gang så tror jeg drepte en Lola, kan du være litt stille? Jeg skal vise en episode. Lola, stopp. Nei, men jeg må få snakke, jeg også. Du kan snakke lavt, du trenger ikke å rope. Ja, Lola spiller Minecraft nå. En gang så skulle jeg drepe en sau, men så trodde jeg det var en gris. Så skal jeg si dere en ting. Det var den hadde sånn der hudfarget ull var det. Men nå må jeg bare tenke. Skal jeg eller ikke? Skal jeg eller ikke? Jeg skal. Jeg skal prøve, i hvert fall. Jeg skal ikke vinne, men jeg skal prøve å vinne. Jeg er borte nå. Hei, jeg klipper opp. Jeg tror jeg vinner. Jeg hører sånne skjeletter hele tiden. Ja, jeg er sulten. Jeg er sulten. Nei, ikke sulten nå lenger. Nå spiste jeg akkurat. Det er ikke å se, dessverre. Men, skal jeg si dere en ting? En gang så borget jeg i en hule, og da kom jeg inn i huset mitt. Men det må jeg få tatt av. Jeg kan ha wooden planks. Wooden.